Yes. Velkommen til en ny episode av Gateflammer. Og i dag har jeg besøk av en fyr jeg har gledet meg til å prate med veldig, veldig lenge. Ta vel imot Hakim. Det var en dårlig intro. Men jeg har fått besøk av Hakim, som er ute med debutalbumet sitt. Yes, med yes. Samme navn. Yes. Og grunnen til at jeg har så lyst til å prate med deg, er at du har vært igjennom mange ting det siste året. Riktig, i liksom i skyggen av suksessen, i spotlight og i skyggen av suksessen, som jeg har hatt veldig lyst til å prate med deg om. Egentlig så har jeg nesten vært sånn at, eller jeg har skrevet litt til deg et par ganger, og at det er nesten, men jeg har visst at du har hatt et bra team rundt deg. Ja, riktig, men riktig, men riktig. Det har vært sånn, skal jeg stikke og intervjue han off-camera til? Men la oss begynne litt på hvor dette året startet. I januar så dro du og teamet ditt til Marokko. Ja, Marokko. For å spille inn album. Yes. Dere hadde byttet fra Def Jam til Sony. Yes. Hva var grunnen til det byttet? Vi bare følte at liksom, vi takker for alt Def Jam har gjort og så videre, og takker for suksessen og alt det der, men vi bare følte at det var på tide med et nytt kapittel da. Ja. Og vi følte at det passet oss skikkelig, og vi var på en måte på samme bås. Så, ja. Og så dro dere til Marokko for å spille inn album. Yes. Det skjønte jeg var et av liksom kravene i kontrakten til at dere skulle få lov til å gjøre det. Nei. Måtte ikke vært et krav. Det var mer en sånn der, du vet, jeg var jo under en mørk periode, og kneet mitt var jo helt ferdig. Jeg gikk jo gjennom en akutt operasjon, og så kom Adil med ideen om at vi skulle dra til Marokko, så det skulle på en måte være en rehabiliteringstur. Ja. Rehabiliteringstur, og selvfølgelig lage musikk. Ja. Så det endte opp med at vi dro til Marokko, tok med oss et team, og så lagde vi et album på 3 uker. Og det har liksom vært... Men det er det albumet som er ute nå? Ja, det er det albumet som er ute nå. Så det har ligget siden da, på en måte, til nå? Prosessen har vært lenge, liksom. Jeg var på den der... da jeg hørte at mennesker hadde brukt 1 til 2 år på albumet, jeg tenkte sånn... Hæ? Hvordan bruker man så lang tid og alt det der? Men nå ser jeg liksom... Det harde arbeidet man må putte inn for å fullføre et album, da. Nå skjønner jeg hvor stort det faktisk er å lage et album. Fordi prosessen varer... Den varer lenge, altså. Men ta oss igjennom det, fordi det skjønner ikke. Altså, unge mennesker i dag, de har dårlig tid. Det skal skje i morgen. Nei, ikke nei. Jeg skal bli stjerne i morgen, bror. Ikke sant? Ikke sånn det fungerer i det hele. Men hva har du lært av denne prosessen? Jeg har lært at kvalitet er viktig. Man må jobbe hardt. Du må være nøye med hva du selv slipper. Du må være fornøyd med hva du slipper, og du må virkelig sette stor pris på produsenten i hvert fall. Produsenter har masse å si. Tenk deg, de kan sitte gjennom en hel natt bare for å jobbe på biten, og det kan ta flere måneder bare på grunn av det, liksom. Så, ja. For hvis du skal brekke ned, hva er det som har tatt tid? Er det liksom produksjonsarbeid? Hva er grunnen til at det har gått fra januar til oktober for skiva å komme? Egentlig så er det litt av hvert. Det kan være, la oss si, vi lager en låt i Marokko, og så når du kommer tilbake til Norge, så tenker man liksom, vi var ikke helt fornøyd med det, så man bare skifter på hele verset da. Og pluss, når jeg var i Marokko, så måtte jeg sitte og spille inn. Ja. Så når vi kom til Norge igjen, så måtte jeg spille inn alt på nytt. Ja. Men for meg så følte jeg at det var en fordel, på grunn av, imens jeg satt og gjorde opptak i Marokko, så lærte jeg å kontrollere stemmen mer, av en eller annen grunn. Så jeg merket til at jeg ble mye bedre da, når jeg kom tilbake til Norge, når jeg kunne stå igjen, når jeg hadde gått igjennom sånn fysio og alt det der. Så... Men det er jo en del artister som spiller inn sittende fast, liksom. Ja. Men det var ikke noe for deg? Nei, det var ikke noe for meg. Du lærte ting, men det funket ikke, liksom. Men jeg la merke til at det ble mer åpent når jeg begynte å stå, da. Ja. Det er litt det der, når du ikke kan noe, så setter du pris på det. Men la oss ta litt, fordi du har vært igjennom en mørk periode. Ja. Og det, ikke bare har du snakket om det i intervjuer, men de som følger deg har merket det veldig sånn
klart. Mm. La oss bare starte på starten. Hva var det som skjedde? Hva var skaden? Jeg skulle, det var veldig idiotisk skade, men jeg må bare få det ut. Jeg skulle dunke en basketball. Jeg trodde jeg var LeBron James. Etterpå, på vei oppover, så sklir jeg, og så faller jeg hardt ned på bakken med kneet først. Og når du veier over 100 kilo og faller med kneet først på bakken, da er det ferdig for deg. Det er ikke noe mer du kan gjøre. Så det endte opp med en akutt operasjon. Måtte operere etter en eller to dager. Og så under den tiden, under den perioden, så hadde jeg liksom merket til at folk som på en måte var skikkelig på deg, fadet sakte men sikkert bort. Så det fikk meg til å liksom lære mer om mennesker, hvem jeg på en måte vil ha med meg, og hvem jeg ikke vil ha med meg. Ja. Så jeg har på en måte også satt stor pris på liksom de som har vært rundt meg. Fordi de har hjulpet meg, de har liksom sørget for et smil på ansiktet, og de har bare liksom hjulpet meg med alt da. Så det jeg på en måte har lært er, du må alltid ta vare på de som tar vare på deg da. Det er stor seier i seg selv også. Men ja, fordi at jeg husker, du la ut som du gjør hele tiden på story at du spilte basket og sånn, og så skjønte jeg ikke hvor alvorlig den, jeg tror ikke du skjønte det heller, fordi det var glising og tommel opp omtrent på legevakta også. Og så ble du, for hva var liksom skaden? Jeg røk patellasenen. Ok. Jeg røk patellasenen, og Jeg skjønner ikke til dagen. Nei, ikke jeg. Hører du si det? Det er det som skal få kneet til å bøye. Ja, ok. Og det tar, den prosessen tar jo ganske lang tid. Den kan ta fra 1 til 2 år. Og, men jeg er på beina igjen. Jeg kan endelig jogge igjen og alt det der, og ha på en måte trent hardt og alt det der, men jeg er ikke 100% frisk. Og det kunne vært en skade der jeg ikke liksom kunne komme tilbake, for eksempel. Ja. Så, ja. Men hvor lang tid tok det før liksom, at du skjønte hvor... Det var noe akutte operasjonen, og så fikk du beskjed om at det kan hende at du ikke blir fin igjen, liksom? Ja, at jeg ikke blir 100% fin. Ja. At liksom, jeg skal bli fin, men ikke 100%. Da måtte jeg liksom sette arbeid i det. Ja. Og når jeg på en måte skjønte liksom, at skaden var ille, det var jo... Jeg tror det var sånn... 2 uker etter at jeg hadde kommet hjem fra sykehuset. Ja. Fordi det var jo under vinterperioden også. Og vinterperioden, da tenker man masse og... Man er mørk i hodet utenom man skadet foten sin. Ja, det er det. Og du overtenker og bla bla. Og i tillegg til det, så måtte jeg være hjemme hele tiden. Jeg kunne ikke gå ut på grunn av at jeg bare var liggende på senga hele dagen. Ja. Så det fikk meg til å tenke masse da. Og da fikk jeg liksom se hvem som kom på besøk, hvem som ikke kom på besøk, hvem som skrev melding til meg, hvem som ikke skrev melding. Ja, fordi det virket på... En ting er den... Du har hatt noen sånn kryptiske Instagram-story-poster, du har dryppet sånn litt sånn, og sagt ifra. Det er av egne erfaringer. Ja, men også liksom, da, på noen punkter, det var vel da jeg liksom bare sendte deg et hjerte, eller håper det går bra med deg, fordi det har liksom, det har virkelig skint igjennom at du hadde det ikke noe bra da. Og det virket også på meg som du var litt sint. Altså sånn, noen ganger så, og det er så, fordi du er han super, du kom når du, vanligvis når man møter deg, så er du bare et smil. Så det blir så kontrast når du helt klart er frustrert, eller ikke har det bra, eller, det er uvant da. Det er det, men det var jo på det, du vet, det var den tiden vi skulle liksom på en måte kjøpe et prosjekt, kjøpe et lite EP. Jeg var på en måte klar til å vise Norge, hvem jeg var, bla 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 bla, alt det der, skulle spille konserter, bla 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 bla. Etterpå så får jeg den skaden, og så bam! Så ble alt ferdig, jeg følte ikke for å gjøre noen ting, kunne ikke gjøre noen ting, og da blir man selvfølgelig sur. Fordi du var klar til noe, men plutselig så skjedde det bare ikke. Du gikk fra her til her. Og jeg var borte fra rampelyset i over 10 måneder kanskje, på grunn av alt det her. Og i tillegg til det, liksom... Det jeg var liksom mest sur over var mennesker. Jeg, liksom, jeg ble liksom overrasket over hvordan de var før, enn hvordan de var nå som jeg hadde skaden. Så det er det jeg var liksom mest fokusert på, det var liksom det jeg var mest drittlei av. Så det er derfor jeg er skikkelig på den der, ta vare på vennene dine, husk hvem som er der, husk hvem som støtter deg. Det der er veldig, veldig, veldig viktig for meg, og folk, jeg tror folk ser også hvem som står meg nær, og det sørger jeg for også.
Ja. Men fordi jeg, for å forberede meg til det her da, så har jeg sittet og sett alle typer intervjuer du har hatt og lest intervjuer. Mm. Og du snakker jo mye om at når du var typ ungdomsskolen og litt sånn, så følte du deg usynlig og at du ikke hadde det bra tidligere. Riktig. Har du kjent litt på mange av de samme følelsene? At det er litt, hva skal man si da, litt mørke du har hatt i livet ditt før som vender tilbake igjen da? Ikke på samme måte, på grunn av folk jeg har hatt og teamet mitt jeg har hatt liksom under den prosessen da. Ja. Fordi hadde det ikke vært for dem, så vet jeg liksom ikke hva jeg hadde gjort. hadde gjort liksom. Og det er på grunn av dem jeg liksom på en måte er sterk i dag. Det er de som har motivert meg. Det er de som kom til meg. Det er de som hjalp meg med å kjøpe ting når jeg ikke kunne kjøpe ting selv. De som kjørte meg rundt, de som kjørte meg til legevakta, liksom. Det året her, jeg kommer aldri til å glemme de som på en måte har vært under den prosessen. Nei. Men har det... men en ting er folk, men sånn... Det der å... Ikke sant? Du kom inn i gamet med en monster-hit. Hakim-hitmakeren, stjerneskuddet fra Groruddalen, ikke sant? Du blir en stjerne, alle vil ha noe fra deg. Også bransje, musikkbransje. Har du også liksom... har du kjent på at liksom bransjen, var du redd for at du å bli glemt at ok, nå ryker karrieren liksom? Har det bare vært de nærmeste, eller har det vært liksom følt at liksom, å, dere behandler meg som stjerne nå? Ja, når man er liksom under en sånn med periode, så er det veldig lett å liksom overtenke og alt det der. Du tenker liksom, tenk om jeg aldri kommer tilbake, tenk om jeg ikke kommer til å slippe ut musikk, tenk om mennesker ikke blir fornøyde. Men til syvende og sist så må du putte arbeidet, til syvende og sist så må du legge ut kvalitetslåter, og jeg føler på en måte liksom at folk har hatt meg selv om jeg var borte lenge da, egentlig. Jeg vil ikke si at folk har behandlet meg dritt i bransjen og så videre, det vil jeg ikke si. Men du var ikke frustrert, det var mest liksom nærmeste som snudde seg. Men du er jo denne vennekretsen da, som du snakker om, dette teamet du har. Riktig. Nå hadde jeg jo en av de å gjøre podd før deg, Zero. Riktig. Og her er det jo mennesker som har, det er jo en vennekrets hvor folk har suksess på forskjellige arenaer, forskjellige ting, alt fra liksom video til produksjon, til artist, til skuespiller, det er jo en sånn gjeng med veldig mye forskjellige talenter da. Riktig. Har det liksom som vennegjeng så har dere jo ikke vært borte på en måte. Man har jo sett deg på grunn av teamet ditt. Ja, riktig. At de andre som har suksess og gjør ting har jo inkludert deg i det, selv om du har... Men det handler om å hjelpe hverandre. Man må ta hverandre opp, man må slutte å hate på hverandre, og det er det jeg føler på en måte at min vennekrets er flink med da. Alle støtter hverandre, alle møter opp til ting, og vi vil det beste for hverandre. Vi ønsker suksess til alle, uansett hva. Men det er jo også, det er jo lett å kunne, hvis man er på et mørkt sted da, så er det jo også veldig lett å at, hva skal man si, at andres suksess gjør litt vondt når man ikke har det bra selv da. Ikke i dette tilfellet. Jeg ønsker mine venner det beste uansett hva, fordi jeg, om han vinner, så vinner jeg. Om jeg vinner, så vinner dem. Det har ikke noe å si. Så for meg er det bare... Ja. Ja. Nei, men det er jo... Det kan virke skikkelig sånn klisjé, men jeg er dønn seriøs. Vennene mine, det er den klikken jeg har, det er... De har alt, liksom. Det er jo familien man har valgt. Familie. Det er akkurat det. De er liksom familie. Så det er ikke noe jeg kan... man kan aldri hate på hverandre. Man kan aldri liksom tenke sånn, hæ, hvorfor er ikke jeg der? Bla, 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 bla. Du må bare ønske han eller hun det beste. Ja. Men la oss snakke om det albumet som er ute nå. Ja. Det er derfor jeg er det. Litt til den. Men... Den skiva da, den er jo da gjort, altså musikk er jo veldig sånn, du fanger en følelse der og da, og denne er på en måte essensen da, ikke alt, men det er fanget i januar når du var med alle venner i Marokko. Det er bra du catcher den altså. Og nå
det ute? Riktig. Du skal vise riktig. Verden følelser du hadde for et halvt år siden. Yes, så, yes, hvor kanskje yes, ikke alt stemmer overens med der du er nå, eller du så mener. Hvordan det? Føles egentlig veldig bra, fordi albumet basert på mine tanker, mine følelser som jeg hadde den tiden. Ja. Alt som har liksom, alt som skjer i den låta følelser jeg satt igjen med da. Ja. Og jeg føler på en måte at også at Marokko-turen hjalp utrolig, utrolig mye. Jeg tror ikke jeg kunne vært i den samme viben i et annet land. Fordi det var, det var noe spesielt der. Og jeg hadde liksom teamet mitt rundt meg, så jeg følte meg hjemme uansett da. Ja. For vi har hatt denne samtalen tidligere. Ja. Tidligere så jeg har syntes at musikken din har vært veldig sprikende. Ja. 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 Du har gjort veldig mye forskjellig. Ja. Veldig sånn, men det naturlig. Man ny, man har lyst til å teste ting. Ja. Og sånn. Ja. Var det også litt sånn tanken at å dra bort og gjøre en hel skive, at det skulle være litt mer samlet, liksom? Da vi liksom dro for å lage skiva, så var det ikke... Vi hadde ikke liksom planlagt noe på forhånd. Nei. Det var bare liksom... Satt der, hadde session, og så bare kom det. Alt det naturlige bare kom, da. Ja. Det var ikke noe vi planla. Det bare... Liksom, det var i den viben man var i, og det man liksom putta inn. Ja. Men en annen ting som jeg har vært terroristen, og jeg liker at du smiler nå, for du vet hva som kommer. Jeg tenker også, jeg husker når du slapp En som meg. Ja, men riktig. Ja. Da var jeg slem med deg, og så sa jeg at du får ikke lov til å si kebab og pita en gang til. Fordi... Jeg skal ikke si det. Fordi jeg føler at du har to sider. Ja. Ikke sant? Ja. Du kom opp, før fy faen, så var det en helt sånn klar sound. Du snakket om samfunnet, ting rundt deg. Var veldig nesten, eller politisk, på sett og vis da. Utenom at det er politikk, men, men engasjert i en del saker. Ja, riktig. Og så kom fy faen, som var bare ta vare på folk og gi faen og hele den greia. Og så har du vært litt sånn, ikke bare soundmessig, men du har også vært stilmessig og hvordan du lager musikk. Og jeg personlig, og jeg har ikke lyst til å være han gamle fyren som er sånn der, men så Ghetto Parasitt, da tenker jeg sånn, ok, wow, du fikk en hit med en låt som betydde så mye med folk. 100%. Og jeg la ut på Instagram, så han sendte spørsmål til Hakim, og jeg merker at folk er jo veldig på. Jeg tror ikke jeg er den eneste som sier de tingene som ønsker den siden av deg mer framtredende. For dette er en veldig happy skive. Og dette er ikke kritikk til kvaliteten på skiva. I know. Men du har en side som du kom opp med, som folk er veldig glad i da, inkludert meg. Som jeg alltid pleier å si, det, tro meg, det er ikke glemt. Tro meg, det kommer. Tro meg. Alt er en prosess. Ja. Alt er en prosess, alt er en strategi, og alt er en plan. Det er det jeg alltid har sagt. For det var det du... Vi hadde sånn to møter. Når du slapp, når jeg sa det er kebab og pita, det er ikke greit, bro. Og så traff vi hverandre en gang til. Typ en uke etterpå, eller to uker. Og så sa du neste single, du kommer til å like. Og det var Ghetto Parasitt. Så det var litt det samme som du sier nå. It's a process, det kommer. Det kommer. Nei, men fordi... Dette er litt som jeg reflekterte over i det siste, fordi i det siste så har det vært en slags sånn diskusjon, ok, Sverige er foran oss, gjære. Riktig. Og jeg tror på en måte dette spørsmålet som du får, det får Esari, det er flere råd, altså det er flere som får det. Så at jeg tror det på en måte har blitt en sånn snakkis at en del av de som kommer opp med tekster og en del sånn der type låter, de blir signert, og så kommer det hits. For jeg må bare få det der sånn. Jo, men det her er viktig at vi snakker om. Ja, fordi det her er det er nå du kan svare på de tingene som inboxen min er full av, som folk helt klart tenker, da. Og som du sikkert har masse følelser om. Ja. Jeg vil bare få det her ut. Jeg har kreativ frihet, så jeg lager på en måte det jeg vil, og jeg lager i den viben jeg føler at jeg er i. Så alt det her, ingen har sagt til meg liksom at du må lage det her. Du må gjøre det, du må gjøre ditten datten. Det er bare en vibe jeg har vært i, jeg har bare følt for å synge. Og det er ikke noe mer jeg kan gjøre med det. Liksom, musikk er min kunst, og jeg må få lov til å liksom uttrykke meg på den måten jeg vil uttrykke meg på. Og
akkurat nå så har ikke akkurat den sjangeren som de fleste fra liksom, liksom er mest fan i, men det kommer. Det kommer. Den viben begynner å komme sånn sakte, men sikkert. Det kommer. Jo, men det tror jeg også er at du er god på to ting. Ja, det er det. Det er det, det er det. Så hvis du bare hadde sluppet ghetto-parasitt 1, 2, 3, del 1, 2, 3 og 100, liksom, så hadde jo folk vært sånn, bro, skal du ikke lage ny, fy faen, hvorfor gjør du ikke sånn? Ja, men du skjønner hva jeg mener. Ja, det er det. Folk ville jo ha plagget deg begge veier, da. Det er det, det er det. Så det er jo en blessing å ha flere tangenter å spille på, at du har flere lag, da. Ja, så det beviser at det liksom egentlig også fuck med det andre jeg gjorde, da. Og, ja. Ja, og så tenker jeg, og jeg har lyst til å skryte av det, da. Ja. Ghetto Parasit, det er jo helt, du har jo lagd en hit ut av noe som pop. Jeg tror ikke hverken du eller noen av de andre i teamet sa at dette er hit, og nå blir det plakk, og med den låta. Men jeg mener, det er jo virkelig en bragd, da. Ja, det er sykt, da. Sykt hvordan låta har gjort det, altså. At du kan få et bredt spekter av låter til å gå bra. Mm, mm. Men nå, denne skiva føles ut som det er mer liksom, det er litt forskjellige låter her, ja, også, ja. Men det kjennes mer helhetlig. Ja, helhetlig og mer personlig. Skikkelig, det er skikkelig personlig, føler jeg, den skiva her. Du får lære litt mer om meg. Det er derfor vi på en måte kalte albumet Hakim. Ja. Ja. Det er to låter jeg er veldig, veldig glad i. Ja. Den ene er Movie. Ok, heftig ass. Den liker jeg som faen. Heftig ass. Føler du det fortsatt? At livet ditt er som en film, liksom? Ja, hvert fall dette året her, ass. Eller, de siste 2-3 årene har vært en movie, ass. Og movie handler jo på en måte om det å fortsatt være ydmyk i seg selv, samtidig som at du vil gjøre alt for din mor, da. Ja. Du har vært på turné, du har spilt konserter, du har gjort alle de tingene, men du på en måte glemmer ikke hvem du egentlig gjør det her for, da. Nei. Det er vel ikke noe tvil om at mamma har betydd mye for deg? 100%, ass. 100%, ass. Hun har også vært masse en del av den der mørke perioden jeg hadde, og hun hjalp meg som bare det, ass. Som bare det. I tillegg til det så var hun gravid i tillegg. Så, ja. Setter utrolig stor pris på henne, altså. Alt jeg gjør det for, jeg. Det er jo nå når du er ute av mørket, at man liksom ser hvor heldig man er. Ja, det er nå jeg på en måte liksom, det er nå jeg ser det. Det er derfor jeg vil lære det til alle andre. Det er derfor jeg skriver det på Insta og så videre. Ja. Slik at mennesker ikke skal gå gjennom en tung periode på den måten som jeg gikk gjennom. Fordi jeg trodde på en måte at livet var fantastisk, tenkte du? Og så bare, boom! Men det er jo på en måte, det er jo, du har jo hatt, det har vært opptur. Ja. Så på sett og vis så kan det jo ha vært litt sunt for deg å få det egentlig, nå. Ja, egentlig ass. Fordi nå har jeg lært liksom, og nå vet jeg liksom hva som må gjøres for å på en måte holde seg der, da. Ja. Men jeg tror jo også kanskje det at, fordi nå kommer jo den Happy-skiva, jeg kaller det. Jeg er veldig glad. Og det gjenspeiler jo deg som person, så sånn sett er det veldig passende. Men jeg tror også at den prosessen man har sett fra utsiden, at du har vært igjennom, at det på en måte blir litt rart at nå kommer den skiva fra januar. Ikke sant? Man bare, åh shit, jeg har lyst til å høre hva skjedde. Men jeg skjønner jo obviously det kommer noe i fremtiden, ja, med litt følelser. 100%. På de tingene der, da. Låt nummer to er jo da Oslo S-låta. Ja. Og det er jo helt tallene og responsen som jeg har sett. Helt sykt. Helt sykt. Jeg skal ikke lyve, altså. Jeg forventer ikke respons på den måten, altså. Nei. Så jeg er... Og der har du jo med deg en annen artist. Yes. Som man har sett drypp av, at dere har co-signet henne, nå kommer det. Dette er jo på en måte første man hører, da. Alicia. Veldig, veldig, veldig talentfull artist. Veldig, veldig unik stemme. Jeg føler ikke at noen i Norge har den stemmen hun har. Så folk bør glede seg til prosjektene som kommer fremover, ass. Du har jo... Det er en annen artist som du supporter og putter på. Ja. Hvem er det jeg snakker om? Hæ? Jeg vil,
For å være helt, jeg vil ikke snakke om det akkurat nå. Nei, ok. Det er derfor jeg spurte på den måten nå, for jeg visste ikke om... Det er forskjell på hva jeg vet. Det er derfor jeg spurte deg i sted. Hva skal vi ikke snakke om? Ja, det er ikke så offentlig akkurat nå. Nei, men da... Folk begynner å kjenne, men det er ikke sånn det vi prater om. Ja, nei, men da drøyer vi det. Men soundet på skiva di. Ja. Var det helt organisk at dere liksom dro bort og at det ble til av seg selv, eller har det vært en tanke bak for å liksom, fordi jeg har jo sagt at det har vært litt sprikende før, nå kjennes det helhetlig. Er det bare fordi dere var på samme sted også, eller har du tenkt at dere skal lage Hakim Sound? Liksom, tanken, vi hadde en tanke i hvert fall som var viktig for oss, vakker musikk. Og det føler jeg at vi fikk til i dette skiva her. Og det er det jeg på en måte liksom har fått bra respons over. Da. Folk har sagt liksom at dette her er et vakkert album, det er en ny vibe. Og jeg føler på en måte at låtene som er med på dette skiva her, at noen av sangene er en sound man på en måte ikke har hørt på norsk før, da, her i Norge. Ja. Føler jeg da personlig. Og det er det mange mennesker liksom skrevet til meg og sagt. Da. Ja. Ja, men jeg er enig i det. Jo, men det er jo er ikke noe... Jeg synes det er veldig deg. Ja, riktig. Prøv å mene. At jeg tror på en måte at hvis man tar bort den som jeg har, fordi jeg favoritiserer den ene av deg, så er jo fortsatt skiva veldig deg. Den er glad, den er men personlig, den er happy. Så det er mye av de tingene som jeg forbinder med deg. Selv om det er kanskje ikke det jeg drømmer om at du lager, det er det, så er det jo fortsatt veldig deg. Det er det. Så jeg føler på en måte at vi på en måte har skapt et Hakim Sound da. Ja. At folk kan liksom gå rundt og si, ok, la oss si, en annen lager en låt, så kan man faktisk si, der høres ut som Hakim Sound. Ja. Men vi må også snakke om låta som blir kalt Hakuna Matata. Madiba. Hva tenker du? Fordi det har jo blitt en greie som folk sier. Ja, det høres ut som Hakuna Matata. Og har de hørt på den? Den dagen den låta ble lagd, alle var glade. Ja. Alle var glade. Alle bare liksom hoppet rundt og alt det der. Selv jeg, bortsett fra du da. Selv jeg som hadde den greia på kneet, bare liksom... Gikk rundt og bare bevegde meg og alt det der, og jeg vet ikke, det var et eller annet med dagen i Marokko, sola skinte, og alle var glade, det var ikke noe negativitet, det var bare positivitet, og så bare kom låta. Ja, nei, men det er jo en ærlig sak, liksom. Men det, jeg regner med at du har fått litt, eller at det har... Det er ikke det jeg sier, det er ikke noe, du har ikke, det er ikke første gang du hører det. Nei. Men det tenker også det der at når du, det der at folk, sånn som meg da, ikke sant? Mm. Jeg treffer deg, og så skal jeg mene ting om deg. Ja, riktig. Jeg skal si til deg, jeg synes du skal gjøre sånn, eller sånn. Riktig. Jeg regner med at det opplever du veldig ofte. Det er veldig, folk har veldig mye meninger da. Hvordan er det for deg å liksom skulle være deg, når alle skal liksom farge deg? Hele tiden da? Greia, det folk pleier mest å si er liksom, jeg fucker med skiten din, men når kommer den andre siden av Hakim? Ja. Og jeg har alltid vært på den der, bare vent, det kommer, men du vet selv, dette er mitt kunst, og jeg skaper på en måte i den viben jeg er i allerede. Jeg er liksom, alt det jeg lager er ekte. Det er ikke noen som har passet meg et eller annet, og det er liksom bare en følelse jeg på en måte har sittet igjen med når jeg på en måte har lagd låta. Da. Men nå tenker jeg generelt, ikke bare hvilken sound du skal kjøre, men at folk skal mene folk hva skal du mene. Burde gjøre i karrieren, eller musikken, eller... Jeg ser på det som en blessing i seg selv, da. Så det bare beviser at de egentlig følger med. Og det bare beviser på en måte at jeg kan flere ting. Så det er ikke noe som plager meg. Gjør noe som engasjerer. Så det er ikke noe som plager meg, egentlig. Nei. Men på Fy Fanen så lagde du en svensk remix, Mirella og Cherry. Yeah. Du gjesta Didi med Node og Lamix. Lamix. Det har vært en slags skandinavisk tanke der. Jeg var faktisk litt overrasket over at det ikke var en featuring på denne skiva.
Eller er jeg teit som tenker det? Nei, egentlig ikke, ass. Men vi bare... Egentlig vi bare følte ikke at... Vi bare følte ikke at å ha med noen andre enn de som allerede var med på skiva. Ja, men fordi Stig er jo med, ja, Stig, Ferrari. Ja, 100%. Og han var jo obviously ikke i Marokko. Nei, han var ikke med i Marokko. Han, vi lagde jo KDVPM i Marokko. Og når vi kom tilbake til Norge, så hadde vi en tanke, og vi tenkte Unge Ferrari passer skikkelig til dette savnet her, fordi vi på en måte har gjort det savnet her før, da, urettferdig. Og så, for det er litt den låta som skiller seg veldig ut, føler jeg, fra skiva. Ja. Og så tok vi kontakt med han. Han fucka skikkelig med låta, og så ble det til en urettferdig del 2, da, kan man si. Og for en musikkvideo. Tusen hjertelig takk. Hæ? Jeg er helt enig med alle andre. Det var jo som en Netflix-produksjon. Helt sykt. Altså sånn, jeg er helt sjokkert enda. Jeg vet hva jeg skal si en gang. Musikkvideoen, jeg tror... Jeg vil ikke si for masse, men jeg håper folk tenker det jeg tenker, liksom. Ja. Musikkvideoen her er, jeg tror det er faktisk... Men hvor mye av det var din visjon kontra regi og... Jeg må gi krets til regifolka, fordi jeg føler på en måte, jeg har alltid sagt det. For å tenke sånn, så må du være veldig skadet. På en veldig positiv måte, og jeg er ikke så skadet. Nei, fordi det må jeg innrømme, det er derfor jeg spør, skjønner du. Fordi jeg tenkte, her er det noen ting som jeg synes er veldig rart hvis kommer ut av ditt hode. Nei, det der kan, alle kan ikke tenke sånn, det går ikke. Det er bare ikke ment for noen mennesker, altså. Nei. Men hva, du har postet en del av feedbacken du har fått på skiva. Ja. Hva er liksom de mest vanlige feedbackene? De mest... Altså, hva får du mest av? Hva sier folk om skiva di? Vakkert album. Og ny vibe. Ja. Rett og slett det du ville... Ja, egentlig det jeg ville komme. Også selvfølgelig fått masse på Oslo S, selvfølgelig, da. Ja. Masse bra respons der også. Men var det en single, eller er det bare tilfellig at folk likte den? Altså, var det tiltenkt at den låta skal vi satse på? Eller er det bare folk som har... Jeg vil si det, men måten folk plukket det opp, jeg forventet ikke det i det hele tatt, liksom. Jeg vet ikke hvorfor, men det er bare sånn, du vet, folk som vanligvis hører på et annet type musikk, fucka skikkelig med Oslo S, og det var liksom favorittlåta deres. Ja. Så jeg blir sånn, wow, da har man gjort noe riktig her, altså. Jo, men da beviser du jo hvorfor det er viktig at du gjør den type musikken, da. 100%. Så jeg liker på en måte at de fucker med meg på den viben, og så fucker de meg på en annen vibe også. Mm. Bare beviser liksom hva jeg på en måte kan gjøre, da. Tilbake til kompisgjengen deres, så er det helt klart at med det du gjør, det gutta i 17-18 gjør, at det er veldig mange i deres krets, da, som gjør ting som inspirerer andre unge mennesker til å kunne drømme om at de kan bli det. Og jeg pleier å bruke det som eksempel, at det Karpe har gjort, har gjort at Arif tenker jeg kan også gjøre det. Det at Arif har gjort sin greie, har gjort at du har tenkt jeg kan gjøre det. Og nå er det masse unge mennesker. Jeg tenker blant annet Eddie og Sino. De tenker jeg. De er et eksempel på noen som har sett hva du har gjort. Og så tenkte jeg, kan vi også gjøre det? Og så kommer de med sin kunst. Hvordan føles det for deg å liksom være masse mennesker som bruker deg som den? Det føles egentlig veldig, veldig, veldig bra. Og spesielt når jeg er fra Groruddalen. Jeg føler, i hvert fall før i tiden, så var det ikke vanlig å se så mange er fra Groruddalen i rampelyset, da, på en måte. Og, men jeg føler samtidig at vi må passe på hva vi driver med, fordi vi er forbilder. Alt vi kan gjøre kan liksom ha en konsekvens uten at vi selv vet det, da. Ja. Så det er viktig at vi er forbilder for kids, det er viktig at vi motiverer dem, og det er viktig at vi bare viser dem den riktige veien, da. Ja. Jeg skal linke det første intervjuet jeg hadde med deg i beskrivelsen. Jeg synes dere skal se det, fordi du snakker om de samme tingene der. At det er ikke noen som har kommet nå, det var din mission lenge før det var noe. Det var ikke noe, fy faen, når vi snakket sammen da. Det er det. Det var ikke noe, det var bare du som drømte og håpet. Det er sykt. Det er ganske sykt å sitte og se på det intervjuet nå. Wow, det er veldig sykt. For det ble filmet 13. desember 2016.
Research? Ok, ok. Ja, men det var da vi gjorde det, fordi du sa at nå er det ett år siden jeg lagde min første låt. I dag. Ja, å, fy faen. Og så gjorde vi det. Hold kjeft remixen. Ja. Å, herregud. Men det som er litt sånn... Jo, men det er ganske... Det er liksom ganske crazy at... Mm. Fordi det er fort gjort å bli tatt av... av bransjen, og det som var når vi gjorde intervjuet, jeg vet ikke om du husker det, men da satt vi sikkert to timer etter intervjuet og pratet om liksom bransjen ja, ja, plateselskap og sånn. Et plateselskap. Jeg sa vel ikke signer. men og fy faen kom i mars, 31. mars. Ja. Og så og vi hadde vi lagde den lagde jeg liksom før intervjuet med deg og så videre med Timur. Ja, jeg tror til og med dere, jeg tror Adel spilte en skisse for meg typ samme uka eller et eller annet sånt da. Men det som jeg har lyst til å også bare poengtere når vi først snakker om det på kamera, er at hvilken massiv support du hadde på grunn av de verdiene. 100%. Fordi når man snakker om hva som gikk bra for fy faen, så er det jo den... En av de viktigste faktorene er jo alle de menneskene som satt klar klokken 000 når den låta, basert på den personen du er og de verdiene du har. Da. Og uansett hvordan sound vi snakker om, ja, ja, riktig, riktig. Så er jo det, det er jo verdiene dine her og på de låtene du lagde for fy faen. 100%. Ja, det er jo de samme. Har ikke endret meg. Har ikke endret meg. At hvis vi snakker om liksom hvilket sound du gjør. Men du har noen veldig sånn gode kjerneverdier som jeg føler at folk glemmer litt bort. Da. Og det er det som er på en måte suksessfaktoren. Når folk bare, ja, men hva er soundet ditt? Hva er Hakim er sånn og sånn og sånn? Så har du jo... Gå og se det intervjuet, og så liksom, for det er en klar rød tråd med den personen du er nå og den du er da. Wow. Om lyden har endret seg. Og om jeg skulle ønske du lagde den type, eller whatever, riktig. Da er ingen... Du er jo konsekvent. Jeg hadde bare lyst til å si det til deg på kamera, fordi at det er ikke sånn at du er kjent fordi du slapp, fy faen. Ja, riktig, riktig. Det er jo på en måte en blessing som kom tidlig, men du hadde en massiv support. Du har en massiv support, og det ser man jo også nå når skiva kommer. Og folk brenner jo å ha passion. Det er jo ikke sånn... Du har jo ikke falt av, selv om det er vanskelig å leve opp til den første låta. Da. 100%. Jeg føler bare det har vært en reise. Ass. Det har vært en veldig lærerikt reise som jeg har lært masse av. Og jeg må selvfølgelig takke supporterne. Fordi jeg har på en måte vært der fra dag 1. Og selvfølgelig kommet nye. Må takke nye, må takke gamle, må takke de som fortsatt er der, må takke... De som også har Jetta, må takke alle sammen, egentlig. Jo, men det er «you live, you learn», til å, for å sitere verdens mest corny tatuering, så... Nei, men jeg gleder meg som faen jeg, til neste skive, for nå vet jeg hvor det... Jeg vet at jeg går til å like den. Men sjekk ut albumet, og tusen takk for praten. Jeg har som sagt gledet meg til å si en del ting til deg. Og jeg kanskje angrer på at jeg ikke dro hjem til deg i våres og sa det til deg da. Men det er litt viktig å si de tingene. Tusen takk for det. Og da, man har mye å lære av deg. Ja. Tusen hjertelig takk. Men takk for denne gang. Vi snakkes aldri. Come on, you know what I mean. Shout out til Marius. Det er store ting for kulturen. Come on.